Alright, så hei så folkens, og hjertelig velkommen tilbake til min kanal. Mitt navn Norvin, og i dag så tilbake med Five Nights at Freddy's 2. I forrige uke så spilte jeg eneren, så har ikke skjedd den, så målet sikkert jeg på å skje igjen. Det kommer en link her i enerenplassen på videoen nå. Kommer også en link i beskrivelsen, så vær sikker på at du får med en. Neste uke så skal jeg spille treeren, Five Nights at Freddy's 3, og neste uke der igjen etter der, så skal jeg spille fireeren. Ok, uansett, jeg klappet og klart, så jeg kan egentlig starte her nå. Ok. Grand reopening. Selvfølgelig, ok. Så de åpner den her pizza-kjappa på nytt, altså. Alright. Så jeg er klar. Her er forstått da. 12 a.m. Ok. Starter på natta. Den er grei. Den er veldig grei. Den er innenfor. Oi, shit. Hello. Ok. Her var det litt annerledes, ja. Press and hold, C3L to use the flashlight. Ok, hva er det for noe? Ok, det er den. Hva er det for noe? Åja, har jeg en maske nå? Ok, da har jeg en maske. Ok, det stiller. Her har vi to stykker. Jeg vet ikke hva denne gjør her med omsett. Ok, cam 7, cam 8, party room. Left there went, right there went, party room, og main hall. Her er show stage, prize corner, game area, og så har vi kids cove. Ok. Ok, jeg vet ikke sikker på om vi har noe strøm på denne her. Eller hvor masse strøm vi har på den i alle fall. Jeg ser bare at vi har flashlight-strøm her. Så de står her, da. Står og koser seg sikkert. Men jeg er litt sånn usikker på hva jeg holder på å lete etter i så fall. For jeg tror ingen... Vet du, seriøst. Åja, jeg kan se på lys her også. Åja. Ok. Jeg snakker i alle fall bare masse tull som jeg ikke orker å høre på egentlig. Ok, hva vi ser nå? Skjer om noen har bevegt på seg? De står ennå, Her er inne i Game Area. Ok, det er jo supert. That's supert. Jeg tror ikke det skjer så veldig mye egentlig her, altså. Jeg tror det skjer ganske lite her. Jeg skulle nesten si at det er nesten en begravelse som skjer her, men... En eller annen gang så må den nok komme etter annet. De må jo bevege på seg en eller annen gang, selvfølgelig. De gjør jo veldig lite nå. Her var... Er det... Åja, jeg kan bruke... Ok. Aha. Men det er lov noen da. Ok. Så jeg kan bruke lommelykt der da. Ok. Hello, it's the police. Ok, så skjer ikke så mye her da i hvert fall. Oi, hallo kompis. Halla, der stod du, vet du. Der har det skjedd et eller annet. Og der er også en. Ok, er det noen ting som står borte heller? Nei, kanskje ikke. Ok, vi har allerede brukt opp en strek av lommelykta våre. Det tydde jeg så alt for rom å gjøre. Og alle sammen tre står her. Forstår ikke helt denne moska her egentlig. Den forstår ikke helt, men... Kan vi ha gått for at det er et eller annet med å spille? Nei, jeg aner ikke hvorfor det må skjære. Ok. Skal vi se her nå. Oi, nå skjer noen ting her. Nå står det en sånn faretegn her i alle fall. Ok, wind up music box. Har ingen anelse på hvorfor jeg skal gjøre det. Har absolutt ingen anelse. Vi skal tilbake her, så står han inne der. Ok. Litt freak out egentlig, men ja, ja. Så jeg må vinde opp det der musicboxen der, for en eller annen grunn. Jeg aner ikke hvorfor jeg må gjøre det. De sier bare at jeg må gjøre det, men jeg har ingen anelse på hvorfor. Ingen anelse. Det skjer ikke så mye i alle fall her da. Se her, det er jo ingen her, og det er jo ingen, det er ingen her heller. Så det ser veldig lite her. Har vi selvfølgelig det her, maske våre, yes. Oi, nei, han har forsvunnet. Nei, det har han ikke, kødda. Falsk alarm, bare så her, dere.
Ok, han er ikke forsvunnet i hvert fall. Han er ikke forsvunnet. Hva inne vi på den der? Så det er veldig lite som skjer, altså. Veldig lite som skjer. Jeg må vinde opp den der musikboksen. Jeg vet ikke hvorfor jeg må gjøre det, egentlig. Kanskje de kommer og tar den. Jeg har ingen anelse. Jeg har absolutt ingen anelse. Jeg har hørt ikke så veldig mye på en del som snakket i telefonen der. Men nå forsvant dem. Nå forsvant dem. De forsvant. Nå forsvant. En forsvant, gjorde ikke det? Jo. En forsvant nå, gjorde ikke det? Jo, han gjorde det. Han forsvant, jorden. Han gjorde det. Jeg er dødssikker på han forsvant, jorden. Der så han. Hei. Hvorfor står du der? Din nekling. Wow. Nei, kødda var det. Nå står han der også. Nå er jeg bare... I'm done. Jeg er etter meg. Jeg kødde ikke. Nei. Nå ble det skummel lyd. Oi, shit. Shit. Ikke kom nærmere, please. Nå står den der, ok. Han er i partroom 2, ok. Ikke bra tegn, han er fortsatt der. Det var han der sto. Kids Cove. Nå er alle vekk, ok, men nei. Kiss! Han står i gangen, han. Ok, greit. Jeg er ikke med på det lenger. Slutt. Jeg er en av dere. Jeg vet ikke hvorfor jeg sier det, men jeg er ikke en av dem. Slutt. Gå vekk. Get away, you fool. Gå vekk. Bli en ny dag, varsin. Please, kom igjen. Å, herregud! Hvorfor må han stå der? Med en gang jeg åpner opp kameraen og sånn, så er han... Åja, nå er jeg tom. Perfekt. Men jeg klarte det i alle fall. Jeg klarte det. Jeg kom meg til en ny dag. Jeg tror det var akkurat som på hengende året, altså. Jeg tror det som særlig var akkurat på hengende året at vi klarte det. Det tror jeg, altså. Ok, nei, men da kjører vi i gang med en ny dag på Freddy Fazbear's etter annet. Jeg aner ikke hva det er etter. Men nå orker ikke jeg høre på den her kisen, så jeg bare mute callen, ass. Jeg orker ikke å høre på den lenger. Han sitter jo bare og irriterer meg. Altså, nå skal jeg fokusere på å være liksom nattvakt, da. Må le meg inn i jobben, skulle jeg si. Må ha skikkelig innlevelse, og... Hallo, jeg er nattvakt, liksom. Hva heter dere filmen egentlig? Nattvakt på museet, sånn? Ja, noe sånt i hvert fall. Er det noe sånt der? Er liksom sånn... Ja, sånn der. Akkurat sånn der, vet du. Akkurat sånn der. Har ingen annen spørsmål, men ok. Men det er vel ikke sånne ting som skjer noe egentlig i starten her nå. Det er vel ikke det. Tror i hvert fall ikke det. Signal interrupt, og der forsvant den. Tusen takk. Der forsvant han. Herlig. Han forsvant. Selvfølgelig. Nå skal han på nattvandringen. Ja. Skal han det. Herf, der andre kissen han snakket om. Nei, nå skjer noe her igjen. Nei, slutt. Oi, der står du igjen. Hello, Mr. Walty Boy. Vet du, nå, jeg kødde ikke. Dette bygningen her er korrupt, ass. Jeg legger ned her. Beklager, boys, men det... Hva er det jeg bruker nå? Mamma! Står du der igjen? Er ikke du ferdig, Kiss? Er ikke du ferdig? Nei, seriøst da, kompis. Kompis, hvorfor gjør du det her? Jeg trodde du var vannet. Han kommer til å... Nå må du slutte, kompis. Slutt. Jeg ringer til mamma. Slutt. Og ikke flir eller, ikke lage sånn jentelyd, sånn flere jentelyd ting. Herregud, slutt. Ha det bra, gå det nå, vi har stengt. Ikke noen pizza her å få, kompis, du sto noe for før av. Ha det bra. Ikke stopp med jentelydene. Tok meg. Nei, siste ikke, hva var det der for noe? Sykt spill. Sykt spill.
Sykt spill. Nei, siste ikke, hva var det der for noe? Sykt spill, sykt spill. Sykt spill, sykt spill. Det der var sykt, ok, det der var veldig sykt. Ok. Ja, ok. Ok, jeg trodde ingenting, jeg trodde alt var normalt, men det var det ikke. Å, oh, herregud, jeg må bare... Ja, ok. Så jeg må si tusen takk for å stå på episoden her av Five Nights at Freddy's 2. Du må være sikker på at du har sett eneren, og så må du være sikker på, for i neste uke så skal jeg spille treeren. Så det er i alle fall superkult, og synes det er veldig artig egentlig å spille skrekkspill, selv om det er noe jeg virkelig hater. Det, jeg har aldri i hele mitt liv kommet til å spille noe som jeg spiller bare for alt innskyld, liksom, eller bare kjøpt det. Så det er egentlig, jeg synes jeg var egentlig sykt småfunnet meg med å kjempe min frykt med å spille på kanalen min. Men det er vel det som er en prosess på å komme seg over sånn her, litt forbi og sånn her. Alright, så jeg må si tusen takk for å stå på videoen igjen. Du får klikke igjen en tommel opp, du får kommentere, så får du ha en fantastisk lørdag. Når dere ser på videoen her, så er jeg mest sannsynlig i Sverige sammen med 15 andre kompiser og venninna. Så snakkes vi i morgen med en ny video. Ha det bra.